Jeg kom til Sunnmøre for første gang da jeg startet på folkehøyskole, og jeg ble jo umiddelbart fascinert av naturen. Jeg har alltid vært glad i friluftsliv. Som liten var jeg mye i fjellet med familien, og spesielt med min far. Han tok meg stadig med på turer og lærte meg å bli glad i fjell og friluftsliv. Og etter at jeg kom til Sunnmøre, så har den lidenskapen definitivt vokst. Som fotograf søker man alltid etter det perfekte øyeblikket. Det handler i bunn og grunn om å ta sjansen når den dukker opp. Om det betyr å stå opp 4 om morgenen for å rekke soloppgangen, eller om det er å stå og fryse noen timer på stranda for å fange den perfekte bølgen, så er det alltid verdt det. Det å fange slike øyeblikk gir meg utrolig mye glede, og det er også noe som pusher kreativiteten min fremover. Hva det perfekte bildet eller klippet er, vet jeg ikke. Jeg vet ikke om det finnes engang. Det å sette seg selv i vanskelige situasjoner og si ja til ting man aldri har prøvd før er sinnssykt mer givende enn å klamre seg fast til det kjente. Det er jo som regel de stundene der man er mest sliten, usikker eller redd at man finner seg selv i de beste øyeblikkene. Det blir på en måte en sykdom der du alltid drømmer om disse øyeblikkene som kanskje ligger der ute et sted. Og tanken på det både skremmer og gleder meg, fordi jeg på en måte frykter å gå glipp av det like mye som jeg gleder meg til å fange det.